Ja, da var vi ferdig med 30 kilometer du har noen. 30 kilometer. Det gikk rett til helvete. Yes! Forferdelig klassisk del. Det kan jeg ikke lenger. Skøytingen var bra, men nå var toget godt. Og Sten, hva sier han? Nei, toget jeg var ikke på stasjon en gang. Og her kan gjersken og skøyte. Det er jo klassisk. Jeg skal bli med 100 meter nå. Ja, det kjenner jeg til. Det skal ikke jeg. Starten den var feil i dag. Det har aldri vært om å 100 til ja, 200 meter på en helt NM-start før. Så. Nei, men det... Damerne ser likere å være lenge enn å være kort, så det har du en fordel. Ja, det er gode lange løp. Now your love gone bad. Yeah, your love gone bad. Now the sea is mad. Kjelsens 55, Kornevold og Odda som har mannen i gult her. Chris Jespers på siste etappe, 57 sekunder bak. Ja, det en medanlig mulighet. Lyn vil trolig holde unna her, men bak der så er det tett. Og her Kornevold og Odda har en spennende ankermann i Chris Jespersen. Da er vi ferdig med stafett. Aldri vært så skuffet etter skirenn som jeg er nå. Prøvde så godt jeg kunne å bli kvitt i, men lille ham og hung på helt inn. Og det gikk som det pleier når jeg spurte. Det var knepen tapp. Vanligvis så pleier det å være mer, så sånn sett så var det gøy, men jævlig surt. Det hadde vært kult å tatt bronsen med Kolderong, men nå prøver vi neste år. Nå skal vi hjem. Now your love gone bad. Yeah, your love gone bad.